Da er vi ute og fisker hummerteiner 2. oktober. Værgrunnen er ikke helt med oss her. Men vi får det i hvert fall opp. Skal vi se her om det er noe her da. Hvordan tegner det der da? Ja, hvordan tegner det her? 10 kilo spiltema. Det er dypt der, eller? Det er ganske dypt akkurat her. Det er det andre ligger her. At den sitter den første. Bare krabber? Bare krabber. Skal vi trekke tegne nummer 2 for å se om det er litt bedre fangst her da. Det er ikke helt bra her, men det går. Troa? Ja, det tror jeg. Det er bra. Hvor mange tror du det blir? Jeg er oppe på 3. Ja. Thank you, Lord! Den har jeg. Hva? Har du en bøtte til, eller? Ja, den blå der.